fra min pappa predikant. Nej, nu har han gått for litt på meg selv igjen. Han håpet at jeg skulle ha den fineste resten i kveld, men nei, ser du. Asbjørn han hadde kledd seg så fint av kunde i dag, så da havner jeg på nederste hylle. Da får vi så bruk for en stedforteller. Som en dag skal kle på oss nye, hvide klær. Men nå begynner jeg å bli sulten igjen. Jeg skal hjem til Jofrid og få med matpakke. Hvordan visste du det? Nei, gi meg noen Grandiosa litt chips. Ja, det var feit i julemiddagen. Det er femi. De er tingene for meg, tror jeg. Vann og brød og mer trening til jeg ble like deilig og femi som Rambo.